Hei, ja, jeg fant han. Jeg vet ikke, en mil kanskje? Ja. Hallo? Hva som skjer her? Jeg skulle bare... Er du fra Stavanger? Ja. Hva heter du? Mia. Mia fra Stavanger. Du vet at det her... Dette er et privat område, du vet det. Hva er det du har i bagasjerommet? Hva er det slags spørsmål? Skal vi gå og sjekke? Bagasjerommet. Du har hørt om prinsesse som skulle ut og ro. Skulle ro over på andre siden. Hun rodde og rodde. Hun var ganske så målbevist. Plutselig så knekte jeg i året. Jeg var gammel og rotten. Så sitter hun der da. Bare med ei året. Mett ut på sjøen der. Kjems ikke av flekken, vet du. Det begynner å regne hardt. Båten fylles med vatten. Og da plutselig så skjønner hun hvor alene hun er. Hun tenker, faen det her. Her var en jævlig dårlig idé.
Er du flink til å skyte? Ganske. Ja. Kan du ikke åpne noe bagasjerommet? Jeg liker det. Du har balla. Jeg skal la det gå. Trenger vi ikke å snakke mer om det her? Hvis du rører deg, så skyter jeg. Ja. Hei. Ta det med ro. Hun her er prinsessa. Hun skal til å ro og så...